这台。Bak meg du, rett til falle kipsa mine! Selv fra han! Åh, det er at alle har selv til starten, ass. Hjelper ikke med denne folk. Ah, vet du. Jeg får ikke SMGs, jeg. Jeg finner aldri SMGs lenger. Åh, det er på bio på grunn av deg. Å, herregud. Jeg får jo ikke sånn. Jeg er irriterende, da. Dette er tragedie. Dette er... Ah, de er bots. Det er så feik som kommer. Nei, jeg er smart. Jeg har lyst til å gå og gjøre det på mappen for å være i fred. Så lander du sånn. Jævlig. Oi, er det flere? To i lufta. Her er han oppe på taket. Samme, ass. Enemy UAV active. Det er første loading hans. Ja. Herregud, jeg er bots. Hva er det han driver på? De som lander i det området her er helt sykt bots. Åh, jeg mangler 300 til lys. Ja, den kan du kjøpe. Det er ikke det jeg kan komme. Fy faen. Du aner ikke hvor mange ganger jeg offrer meg for å kjøpe loading. I stedet for å pushe. Jeg gjør det like ofte når du drar til prison, så blir jeg igjen og kjøper. Det er sjeldent. Vi er egentlig som regel ute samtidig. Oi. Er det mulig? Han tar seg tre kills fra meg. Tre er litt mye. Ja. Er det mange på CS, eller? I hvert fall ett lag. Nei, han er så jeg så på, for jeg så han bak. Det var idiotisk. Åh, bots. Åh, hva bots er det her, da? Åh, vel. Nå har vi fått to bots på rad. Det var super søtt til å lobby hele tiden. Ja. Lay down, Pablo! Lay down, Pablo! Han ser elfa faktisk, han. Nei, det gjør han ikke. Åh, kan du slutte med camping living? Hvor?
Flyksen er nice. Kom igjen, jævla! Landa en dude her. Å, fy faen, han var rask. Han sa, å, fy faen, han var rask. Han var bare reloadet da. Han var en norsk jævla. Ja. Skjøy kills i zone 2 da. Basically. Nice. Man må ha 25 i zone 2 synes jeg, for å ha bra sjans for... Du har bra sjans for... Nei, den tok han! Det var deg, ja. Hvem ellers? Åja. Han røpet den med pistolen. Men slutt da, din homo! Han kalte meg for homo. Ikke noe akkurat av... Nei, ok. Hva faen? Hva faen? Jeg finner jo bare de norske, jo. Det er den jævlig døde vannparten som vanlig. Jeg ser ingenting når det rister så mye, da. Da må vi gå for de her først, da. I guess. Hæ? Nei, jeg driver bare og snakker til meg selv. Oi, jeg har sett meg med min der. Det cracker jeg han. Det er UAVs da. I need those UAVs. En liten crackeroni. Den der har nok ikke vært for kjempe. Nei, den var waste for kjempe. Hva faen? Det er de norske igjen. Åh, de hater meg, ass. Hvor er de? Oh my. Åh, jeg har ikke funnet noe på drit lenger, hvordan? Det, du er så flink til det, det er samme å rotere hvor folk er, jeg. Jeg kan droppe 40. Nei, det kan jeg ikke. Jo, kanskje. Hvis du spawner flere inn. Det er mange inn her. Jesus Christ, jeg downa igjen. Wow! Åh, han tok meg! Nei, jeg sa Uber til Sable, da. Jeg kan lade det. Jeg er så døsert. Hvorfor står han og følger meg der? Jeg må bare spille det der sakte, ass. Går det her? Nei, jeg prøver ikke. Åh, vent da. Ja, så den prøver. Åh. Nei! Åh, hva er den rare zonen her? Well,
Ikke vær så treig. Men pass på at de andre ikke dreper hverandre. Det er rotter, ass. Jeg klarer ikke å vente. Jeg har så dårlig mulighet. Jeg har selvfølgelig. Jeg har fått solkill. Ja, det kult at vi får gitt det. Det er ikke smakig. 32? Jeg vil også ha 30! Det er tredje 30 i dag. Deilig, Tarius. Yes, sir. Yes, sir. Når vi har like mye begge her, sånn 16-18, så har vi like mye.